Ja, da har vi kommet til søndag den 10. juli, og jeg har ankommet dette flotte stedet på Gålå som han Erik har. Og der har jeg fått installert meg og laget meg til jeg kom i går, og i dag er første turen. Tanken er å prøve øverste del av Peer Gynt-vegen mot Fevår, Espedalen, og noe som heter så rart som Helvetes Café. Vi får nå se om vi finner frem. Et nydelig vær, nesten så jeg føler med dem som sitter hjemme i Ålesund nå, i dette drittværet. Stakkars folk. Det kan ikke være kjekt. Litt vind, men det gjelder å kle seg, så får vi se hva dagen bringer. Sykkelen er i hvert fall rigget og laget til, sånn som jeg vil ha den. Ja, da sykler jeg første strekken mot Fefor. Det er på sørsiden av Gålåvatnet. Her er det bra med barskog og se forskjellig. Vegetasjon her og i Folldalen oppe i Rondane. Ja, der har jeg vært på omvisning på Fefor Høyfjellshotell. Et fantastisk koselig hotell som ligger ja, litt over en mil sør-vest for Gålå. Og her var det mye, mye interessant. En veldig hyggelig dame i resepsjonen som ville fortelle meg såpass mye at jeg har vært der nærmest en halvtimes tid. Dette er jo i ekte dragestil. 180 rom, fortalte hun. Heilårsdrift. Men nå skal jeg pjaske meg videre på sykkelen. Dette tok 3 kvarter å sykle litt over en mil. Vi ser hvor veien tar meg videre. Sykler jeg Lomseter-vegen ned der mot Espedalen. Det er et fantastisk flott område. Veldig sånn pittoresk. Da er vi der over, ja. Mykje sånne gamle setra-sykler som brukes som sommertid som feriehus. Da har jeg kommet ned til Dalseter. Det er sikkert Dalseter Høyfjellshotell. Og her er Riksveien 255. Jeg synes dette gikk veldig fort å komme hit ned. Så nå er det på med lesebrillene. Og så er det kartet for oss å se.
Jeg er litt usikker på. Jeg er ikke usikker. Men det gikk litt fortere enn jeg trodde. Klokka er ikke mer enn 10:15. Et nydelig sted. Ekte skigard. Kan sikkert vare evig går den, tenker jeg. Så da får jeg gjøre litt kart-research. Ja, da ankommer jeg dagens delmål. Etter 3,5 timer på sykkel. Over fjelltopp og ja. Men dette her er et veldig spesielt sted. Helvete heter det. Og her er sånne jettegryter. I tillegg til en kafé og sikkert mye turister. Så nå skal jeg ha en riktig god stopp her og ta med noe mat også. Ja, det har jeg tatt av fra hovedveien etter å ha vært oppe på denne jettegryta oppe på Helvete Café. Litt av et navn. Og så er jeg på vei, ja det blir nordøst da, og krysser opp igjen mot Gålå. Så da er det dette som er grusveien fremover. Jeg må si det at skal jeg være kritisk til noe, så er det, jeg synes det er litt dårlig skilting. Spesielt disse sideveiene. Det står liksom, det står en sykkelpil, that's it. Men jeg synes ikke de er flinke nok til å merke. Men nå er det altså tatt av fra Riksvei 255 som fortsetter sørover. Og så skal jeg i retning tilbake til Gålå. Ja, da er jeg tilbake med Blåbærvegen. Og det er rett opp i grønne her han Erik har hytte. Og der ser vi ned til Gålåvatnet. Så det var her jeg startet i morges. Jeg har brukt 5,5 timer. Og jeg kan tippe rundt en, jeg vet ikke, 7-8-9 mil kanskje. Jeg kan jo legge inn en tekst når jeg har fått sjekket det riktig da. Jeg fikk ikke justert skikkelig speedometer på sykkelen. Men det har vært en fantastisk fin tur. Jeg har kanskje syklet litt for fort. Det er rart med det. På disse veiene hvor jeg møter kyr, da bruker jeg ikke å stoppe opp noe særlig, for å si det mildt. Men en virkelig fin tur. Norddelen av Peer Gynt-vegen via Fefor, Espe, Dalen og disse jettegrytene i dette området som heter Helvete. Ned igjen og opp langs med Peer Gynt-vegen tilbake hit da. Så dette kan anbefales på det sterkeste.